Forestill dere for et øyeblikk at dere er tapt i en brutal snøstorm i de norske fjellene. Temperaturen er minus 40 grader. Dere har ikke ikke mat, ikke håp, og det eneste som gjenstår er å akseptere at dere kommer til å dø. Men så, i de siste øyeblikkene av bevissthet, oppdager dere en hemmelighet så kraftfull at dere ikke bare overlever den helvetes natten, men kommer derfra helt forvandlet, med en indre styrke som ingenting og ingen noen gang vil kunne knekke. Dette er ikke fiksjon, mine venner. Dette er nøyaktig det som skjedde med en slave ved navn Epiktet for 2000 år siden, og i dag skal jeg avsløre for dere hemmelighetene han oppdaget om total kontroll over det menneskelige sinnet, hemmeligheter som akkurat nå brukes av norske toppsjefer for å bygge imperier, av olympiske atleter for å vinne medaljer, og av vanlige mennesker for å finne ekte lykke selv midt i det absolutte kaos. Hvis dere blir med meg de neste 20 minuttene, garanterer jeg at dere aldri mer vil se på lidelse, fiasko eller vanskeligheter på samme måte, fordi jeg skal vise hvordan man forvandler ethvert hinder til drivstoff for et ekstraordinært liv. Epiktet ble født som slave, ble brutalt torturert til han ble halt for alltid, hadde aldri kontroll over sin egen kropp, og utviklet likevel en filosofi så revolusjonerende at den påvirket romerske keisere, store verdensførere, og i dag redder den liv rundt om på planeten. Ironien er ødeleggende og perfekt. Mannen som minst kontrollerte sitt fysiske liv oppdaget hvordan man får absolutt kontroll over den eneste tingen som virkelig betyr noe, sitt eget sinn. Og her er den første sjokkerende hemmeligheten som vil sprenge hodene deres. 99% av menneskelig lidelse er helt unødvendig og skapt av oss selv gjennom en fundamental misforståelse om hva vi virkelig kontrollerer i livet. Lytt til dette med total oppmerksomhet, fordi dette kommer til å forandre alt for dere. Epiktet oppdaget at det bare finnes 2 kategorier av ting i hele universet, de som er under vår kontroll og de som ikke er det. Og her kommer vendingen som ødelegger fullstendig hvordan de fleste mennesker lever. Praktisk talt ingenting av det dere tror dere kontrollerer er faktisk under deres kontroll. Dere kontrollerer ikke hva andre mennesker gjør, kontrollerer ikke været, kontrollerer ikke økonomien, kontrollerer ikke om dere blir syke, kontrollerer ikke når dere skal dø, kontrollerer ikke om dere får forfremmelse, kontrollerer ikke om barna deres vil adlyde dere, kontrollerer ikke om partneren deres vil elske dere for alltid. Den eneste tingen, litt godt, den eneste tingen dere virkelig kontrollerer er deres tanker, deres meninger, deres dømmekraft og deres reaksjoner på det som skjer med dere. La meg fortelle en sånn historie som skjedde her i Norge som vil illustrere dette på en ødeleggende måte. Under terrorangrepene i 2011 i Oslo og på Utøya, gjemte en overlevende ved navn Lisa seg på øya mens hun hørte skudd og så mennesker dø rundt seg. I det øyeblikket av absolutt terror hadde hun en epifani som reddet ikke bare livet hennes, men hennes mentale helse. Hun innså at hun ikke kunne kontrollere skitten, ikke kunne kontrollere om hun skulle overleve, ikke kunne kontrollere situasjonen, men hun kunne kontrollere en ting, hvordan hun skulle reagere på det øyeblikket. I stedet for å få totalt panikk og fortvilelse, valgte hun å bruke sinnet sitt til å berolige seg, til å hjelpe andre mennesker rundt seg, til å opprettholde sin menneskelige verdighet selv i helvete. År senere sa hun at det øyeblikket av instinktiv stoisk anvendelse var det som reddet henne fra det psykologiske traumet som ødela mange andre overlevende. Dette er Epiktets kraft i aksjon, absolutt frihet gjennom radikal aksept av det vi ikke kan endre. Men dere tenker sikkert at dette er lett å si, men umulig å anvende når livet faller sammen. Feil. Epiktet utviklet 3 praktiske øvelser som fungerer umiddelbart, og jeg skal avsløre alle nå. Den første øvelsen er begjærets disiplin, og den er så enkel at dere blir sjokkert over kraften. Hver morgen, før dere begynner dagen, stopper dere og spør dere selv, hva kan gå galt i dag som er helt utenfor min kontroll?
Og så aksepterer dere mentalt disse mulighetene med total ro. Nordmenn gjør dette naturlig, og derfor er de konsekvent rangert blant de lykkeligste folkene i verden, til tross for å ha noen av de mest brutale vintrene på planeten. De vet at det kan snø i mai, at det kan regne strømmene om sommeren, at de kan være uten strøm i dager under stormer, så de forbereder seg mentalt og lar ikke dette ødelegge deres indre fred. Den andre øvelsen er enda mer transformerende og kalles handlingens disiplin. Hver gang dere må gjøre noe, stiller dere dette magiske spørsmålet: avhenger dette av meg eller ikke? Hvis det avhenger av dere, handler dere med total forpliktelse, gir alt dere har, sparer ikke på energi eller innsats. Hvis det ikke avhenger av dere, gjør dere deres beste, men slipper resultatet fullstendig. Tenk dere en norsk fisker som drar ut til Nordsjøen en kald morgen. Han kan ikke kontrollere om fisken er der, kan ikke kontrollere om en storm plutselig kommer, kan ikke kontrollere om fiskeprisene er gode når han kommer tilbake, men han kan kontrollere om han drar ut for å fiske, om han bruker det beste utstyret, om han anvender all sin erfaring og kunnskap. Det endelige resultatet er ikke i hans hender, så han torturerer ikke sinnet sitt med angst for ting han ikke kontrollerer. Han gjør sin del med fortreffelighet og aksepterer det som kommer. Den tredje øvelsen er den kraftigste av alle og kommer bokstavelig talt til å revolusjonere hvordan dere opplever livet. Den kalles dømmekraftens disiplin. Når noe vondt skjer, stopper dere umiddelbart og stiller dette spørsmålet som forandrer alt. Er dette virkelig vondt, eller er det bare min mening at dette er vondt? Epiktet sa en setning som burde være gravd inn i hvert menneskes sinn. Det er ikke hendelsene som forstyrrer oss, men våre meninger om hendelsene. En norsk entreprenør jeg personlig kjenner mistet sin startup under pandemien, mistet alle sparepengene, måtte flytte hjem til foreldrene som 45 år gammel. Ifølge samfunnet skulle dette være en fullstendig tragedie. Men han anvendte epiktet og spurte seg selv: er det objektivt vondt å miste selskapet mitt, eller er det min tolkning som er vond? 6 måneder senere ringte han meg for å si at den antatte fiaskoen var det beste som noen gang hadde skjedd i livet hans, fordi det tvang ham til å tenke gjennom verdiene sine, målene sine, formålet sitt, og han oppdaget en lidenskap han ikke engang visste at han hadde. Nå skal jeg avsløre epiktets dypeste hemmelighet som de fleste mennesker aldri forstår, og som kommer til å forandre radikalt hvordan dere ser på livet. Han sa at vi bør leve som skuespillere i et kosmisk teater. Dramatikken, som kan være universet, Gud eller bare livets omstendigheter, gav oss en spesifikk rolle å spille. Vårt eneste ansvar er å spille den rollen med maksimal fortreffelighet, ikke å velge hvilken rolle vi vil ha eller klage over manuset vi fikk. Hvis dere ble født i en fattig familie, vær fattig med verdighet, jobb hardt, behold integriteten, bruk denne erfaringen til å utvikle medlidenhet og determinasjon. Hvis dere ble født i en rik familie, bruk denne rikdommen med ansvar og visdom, ikke kast bort privilegiet. Hvis dere har en kronisk sykdom, vær det beste mulige eksempelet på hvordan man lever med den tilstanden. Tragedien for de fleste mennesker er at de bruker all sin vitale energi på å kjempe mot rollen de fikk i stedet for å bli mestere i kunsten å spille den. Henrik Ibsen, den geniale norske dramatikeren, forstod dette med en imponerende dybde. Skuespillene hans viser karakterer som lider nøyaktig fordi de ikke klarer å akseptere sine omstendigheter og jobbe kreativt innenfor dem. Nora, i et dukkehjem, finner først sin sanne frihet når hun slutter å kjempe mot sin situasjon på en nytteløs måte og tar den modige beslutningen om å handle innenfor det hun virkelig kontrollerer, sine egne valg og sitt eget liv. Dette er essensen av stoisk kraft, ekte frihet gjennom intelligent aksept. Men her er det mest utrolige og mest befriende paradokset ved epiktets stoisisme. Når dere endelig aksepterer at dere ikke kontrollerer nesten noe i den ytre verden, oppdager dere at dere kontrollerer den eneste tingen som virkelig betyr noe for et fullt liv, som er deres indre fred, deres verdighet, deres evne til å elske, til å bidra, til å vokse som menneske.
Og når dere mestrer dette fullstendig, skjer noe absolutt magisk. Dere slutter å være slaver av omstendighetene og blir virkelig frie, uansett hva som skjer rundt dere. Dere kan være i et fysisk fengsel og være friere enn noen i et palass som er slave av sine egne ukontrollerte følelser. La meg fortelle en historie som vil merke dere for resten av livet. Jan Bålsrud var en norsk soldat som under andre verdenskrig var den eneste overlevende fra en militær operasjon som gikk helt galt. Han tilbrakte 69 dager på flukt fra nazistene gjennom norsk territorium om vinteren, mistet 9 tær på grunn av forfrysning, ble forfulgt, torturert, forrådt, sultet, fres, hadde ufattelig smerte, men mistet aldri sin indre styrke. Da de spurte ham år senere hvordan han klarte å overleve psykologisk denne prøvelsen, sa han noe som er ren epikte. Jeg kunne ikke kontrollere hva nazistene gjorde med meg, kunne ikke kontrollere kulda som holdt på å drepe meg, kunne ikke kontrollere smerten jeg følte, kunne ikke kontrollere om folk ville hjelpe meg eller forråde meg, men jeg kunne kontrollere min vilje til å fortsette å leve og min beslutning om aldri å gi opp min verdighet som menneske. Dette er essensen av stoisk kraft, absolutt indre frihet gjennom radikal aksept av det vi ikke kontrollerer. Nå lurer dere sikkert på hvordan man anvender dette konkret i den moderne verden, med sosiale medier, arbeidspress, kompliserte forhold, økonomiske problemer. Svaret er enklere og mer revolusjonerende enn dere forestiller dere. Begynn med å anvende kontrolldikotomien i hver lille situasjon i hverdagen. Når noen snakker dårlig om dere på jobben, spør, kan jeg kontrollere denne persons mening om meg? Svaret er nei, så ikke bruk et eneste nevron av mental energi på det. Fokuser utelukkende på det dere kan kontrollere, deres egen oppførsel, deres egen faglige fortreffelighet, deres egen integritet. Når dere er engstelige for fremtiden, spør, kan jeg kontrollere nøyaktig hva som vil skje i morgen, neste uke, neste år? Jeg kan ikke. Kan jeg kontrollere hvordan jeg forbereder meg til fremtiden, og hvordan jeg reagerer på det som skjer? Jeg kan, og det er der jeg legger all min energi. Nordmenn har et kulturelt konsept kalt janteloven som lærer ydmykhet og aksept av at vi ikke er viktigere eller mer spesielle enn andre mennesker. Dette er ren stoisisme anvendt, å akseptere vår plass i kosmos uten arroganse, men heller ikke redusere vårt ansvar for å handle med dyd og fortreffelighet. Vi er ikke sentrum av universet, men vi er helt ansvarlige for vår egen oppførsel og vekst. Den mest transformerende anvendelsen av Epiktets stoisisme er i forhold, og dette kommer til å sjokkere dere. Hvor mange mennesker kjenner dere som lever ulykkelig fordi de desperat vil forandre partnerne sine, barna sine, foreldrene sine, vennene sine? Epiktet ville si at dette er fullstendig galskap. Dere kan ikke, klarer ikke, kommer aldri til å kunne kontrollere andre mennesker. Den eneste tingen dere kan kontrollere er hvordan dere oppfører dere i forholdet. Når dere slutter å prøve å forandre andre og fokuserer besatt på å bli den beste versjonen av dere selv i forholdet, kan 2 ekstraordinære ting skje. Enten bedres forholdet naturlig fordi personen reagerer positivt på deres transformasjon, eller dere får klarhet og emosjonell styrke til å ta vanskelige, men nødvendige beslutninger. Det finnes en stoisk teknikk spesielt for forhold som er ødeleggende effektiv, og jeg skal avsløre den nå. Hver morgen, før dere møter viktige mennesker i livet deres, gjør denne mentale øvelsen. Forestill dere at dette kan være siste gang dere ser denne personen. Ikke fordi dere er morbide eller pessimistiske, men fordi dette tvinger dere øyeblikkelig til å fokusere på det som virkelig betyr noe, og elske og verdsette denne personen nøyaktig som hun er i dette øyeblikket, i stedet for å være frustrerte over hvordan dere synes hun burde være. Når dere gjør dette konsekvent, forvandler forholdene deres seg på en nesten magisk måte. Nå skal jeg avsløre noe som først kan sjokkere dere, men som kommer til å frigjøre dere fullstendig. Epiktet lærte at vi til og med bør praktisere aksept av vår egen død. Ikke fordi vi er pessimistiske eller har suicidale tendenser, men fordi når dere virkelig,
genuint aksepterer at dere skal dø en dag, og at dere ikke kontrollerer når dette skjer, slutter dere automatisk å kaste bort verdifull tid på irrelevante tullinger og begynner å leve med ekte intensitet og formål. De gamle norske vikingene forstod dette med en imponerende dybde. De fryktet ikke døden fordi de visste at det viktige ikke var hvor mange år de levde, men hvordan de levde disse årene, med hvilket mot, med hvilken ære, med hvilken intensitet. La meg gi praktiske eksempler som er superkonkrete på hvordan dere bruker epiktet i livet deres fra i dag. Dere står i trafikk, er forsinket til et meget viktig møte, og trafikken står stille. Normal reaksjon, stress, angst, sinne, tyte, banne, komme til møtet allerede emosjonelt utslitt. Stoisk anvendelse. Kan jeg kontrollere denne trafikken? Jeg kan ikke. Kan jeg kontrollere min reaksjon på trafikken? Jeg kan fullstendig. Så bruk denne tvungne tiden til å forberede dere mentalt til møtet, til å praktisere takknemlighet for å ha bil og jobb, til rolig å akseptere at dere kommer for sent og at dere skal håndtere konsekvensene med verdighet. Resultat: dere sparer verdifull emosjonell energi og kommer i mye bedre mental tilstand. Dere la ut noe på sosiale medier, og det ikke fikk de likene eller kommentarene dere forventet. Normal reaksjon, frustrasjon, usikkerhet, obsessiv sjekking, sammenligning med andre innlegg. Stoisk anvendelse. Kan jeg kontrollere hvor mange mennesker som liker eller kommenterer innlegget mitt? Jeg kan ikke. Kan jeg kontrollere kvaliteten på innholdet jeg lager og min intensjon med å poste? Jeg kan totalt. Så fokuser utelukkende på å skape genuin verdi for mennesker og slipp resultatet fullstendig. Paradoksalt nok, når dere slutter å bekymre dere obsessivt for målinger, lager dere mer autentisk innhold som naturlig resonerer mer med mennesker. Dere er i en viktig forhandling og motparten er aggressiv, uærlig, prøver å manipulere dere. Stoisk anvendelse. Kan jeg kontrollere hvordan den andre personen oppfører seg? Jeg kan ikke i det hele tatt. Kan jeg kontrollere hvordan jeg oppfører meg og hvordan jeg reagerer? Jeg kan 100%. Så behold integriteten deres intakt, presenter punktene deres med klarhet og absolutt selvtillit, vær rettferdige men faste, og aksepter ethvert resultat fordi dere vet at dere gjorde deres del på den best mulige måten. Her er noe som kommer til å revolusjonere fullstendig hvordan dere håndterer kritikk og fornærmelser. Epiktet sa at når noen fornærmer dere, er det ikke egentlig personen som fornærmer dere. Det er dere som er enige med fornærmelsen internt. Hvis noen kaller dere dumme og dere blir fornærmet, er det ikke fordi personen sa det. Det er fordi en del av dere tror det kan være sant. Hvis noen kaller dere sjiraffer, blir dere ikke i det hele tatt fornærmet fordi dere vet med absolutt sikkerhet at dere ikke er sjiraffer. Så bruk hver kritikk som en verdifull mulighet for selvkunnskap. Hva nøyaktig i denne kritikken irriterer meg? Og hva avslører dette om mine egne usikkerheter og blinde flekker? Nordmenn har en gigantisk naturlig fordel for å forstå epiktet fordi de lever i et land hvor naturen er ekstremt kraftfull og fullstendig ukontrollerbar. De lærer fra små av at det ikke hjelper å kjempe mot snøstormen, mot den arktiske vinden, mot polarmørket. Du forbereder deg ordentlig, respekterer naturkreftene og jobber intelligent innenfor begrensningene. Denne mentaliteten med forberedelse uten lammende angst, med respekt uten passiv underkastelse, er nøyaktig det epiktet lærte for 2000 år siden. Nå skal jeg fortelle historien jeg anser som mest slående om den praktiske ødeleggende kraften av stoisisme i ekstreme situasjoner. James Stockdale var en amerikansk militærpilot som ble tatt til fange i Vietnam og brutalt torturert i 7 påfølgende år. Han sa eksplisitt at hans mentale overlevelse bare var mulig fordi han kjente epiktets læresetninger dypt. Under de verste øyeblikkene av tortur anvendte han kontrolldekotomien. Han kunne ikke kontrollere hva torturistene gjorde med kroppen hans, kunne ikke kontrollere varigheten av fengselet, kunne ikke kontrollere de forferdelige fysiske forholdene, men han kunne kontrollere tankene sine indre reaksjoner, sin indre verdighet,
sin nekting av å samarbeide med fienden. Han sa at fangene som best overlevde psykologisk var nøyaktig de som instinktivt forstod denne delingen mellom det vi kontrollerer og det vi ikke kontrollerer. Dette bringer oss til det dypeste og mest transformerende aspektet ved Epictets stoisisme. Han lærer oss at ekte menneskelig lykke ikke kommer fra å få alt vi vil ha i livet, men fra genuint å ville det vi får. Ikke i betydningen passiv konformisme eller middelmådighet, men i betydningen å finne dypt formål og ekte mening i enhver omstendighet livet presenterer oss for. En norsk entreprenør kan finne like mye formål i å bygge en suksessfull internasjonal startup som han kan finne i å gjenoppbygge livet sitt etter en ødeleggende konkurs, så lenge han er forpliktet til fortreffelighet, integritet, kontinuerlig personlig vekst og bidrag til andre mennesker. Dere vil vite hva som er den definitive, ufeilbarlige testen for å oppdage om dere virkelig anvender Epictet i livet deres. Det er denne. Når noe vondt skjer, er deres første instinktive reaksjon å spørre hvordan kan jeg bruke denne erfaringen til å bli en sterkere, visere, mer medfølende person, i stedet for hvorfor i helvete skjer dette med meg. Jeg fortjener ikke dette. Når dere når dette nivået av stoisk modenhet, blir dere praktisk talt uovervinnelige fra et psykologisk synspunkt. Ikke fordi ingenting vondt kommer til å skje med dere, men fordi dere har utviklet evnen til å forvandle enhver erfaring til vekst. La meg gi flere konkrete eksempler som dere kan begynne å anvende allerede i dag. Dere har en avgjørende presentasjon i morgen og er nervøse, engstelige, redde for å feile. Stoisk anvendelse. Forbered dere på den best mulige måten, studer materialet, øv på presentasjon, forutse mulige spørsmål, dette kontrollerer dere fullstendig. Men aksepter at det endelige resultatet avhenger av utallige faktorer utenfor deres kontroll, publikumshumør, uforutsette tekniske problemer, uventede avbrytelser, hvordan dere føler dere den dagen, hvordan folk kommer til å reagere. Når dere forbereder dere med fortreffelighet og slipper resultatet totalt, skjer noe magisk. Dere presenterer med mye mer naturlig selvtillit og autentisitet. Dere oppdaget at noen meget nære eller skamløst får dere om noe viktig. Stoisk anvendelse. Kan jeg kontrollere det faktum at denne personen løy? Nei, det har allerede skjedd. Det er fortid. Kan jeg kontrollere hvordan jeg reagerer på denne informasjonen og hvilke beslutninger jeg tar fra nå av? Jeg kan absolutt. I stedet for å fortære dere med sinne, bitterhet, hevnlyst, fokuser på det som virkelig betyr noe. Hva slags forhold dere vil ha med denne personen fremover, hvilke lærdommer dere kan trekke om tillit og om deres egen vurderingsevne, hvordan dere kan bruke denne erfaringen til å bli visere i valg av nære personer. Dere står overfor alvorlige økonomiske problemer, regninger hoper seg opp, press fra alle sider. Stoisk anvendelse. Kan jeg kontrollere landets økonomiske situasjon? Kan jeg kontrollere om jeg blir oppsagt? Kan jeg kontrollere om investeringene mine går bra? Jeg kan ikke. Kan jeg kontrollere arbeidet mitt, utgiftene mine, min økonomiske disiplin, min kreativitet for å finne nye inntektskilder, min evne til å lære nye ferdigheter? Jeg kan totalt. Så slutt å torturere dere med bekymringer om ting utenfor deres kontroll, og kanaliser all denne energien til konkrete handlinger innenfor deres kontroll. Her er en stoisk teknikk som kommer til å forandre radikalt hvordan dere opplever utfordringer. Hver gang dere møter et hinder, en vanskelighet, et problem, still umiddelbart dette spørsmålet: hvis jeg skulle velge med vilje en erfaring for å bli sterkere, mer resilient, visere, ville det være nøyaktig denne erfaringen. Hvordan kan jeg fullstendig omfavne denne utfordringen og trekke ut all mulig vekst fra den? Nordmenn gjør dette naturlig med den strenge vinteren. I stedet for å klage over månedene med mørke og kulde, ser de det som en mulighet til å utvikle mental motstandskraft, til å verdsette lyset mer når det kommer tilbake, til å styrke familiebånd, til å utvikle indre hobbyer. Nå skal jeg avsløre Epictets mest avanserte hemmelighet som svært få mennesker kjenner. Han sa at vi bør praktisere negativ visualisering regelmessig,
som betyr å forestille seg levende tapet av gode ting vi har i livet. Forestill dere å miste jobben deres, helsen deres, mennesker dere elsker, huset deres, eiendelene deres. Ikke for å være masochister, men for å utvikle to avgjørende evner. Først, genuin takknemlighet for det dere har nå i stedet for å ta alt som gitt. For det andre, psykologisk forberedelse til å håndtere tap når de uunngåelig skjer. Når dere praktiserer dette regelmessig, utvikler dere en ro og et perspektiv som gjør dere nesten immune mot fortvilelse. De mest suksessfulle norske entreprenørene jeg kjenner anvender dette instinktivt. De visualiserer regelmessig fiasko for virksomhetene sine, ikke for å sabotere seg selv, men for å forberede seg mentalt, for å verdsette mer den nåværende suksessen, og for å utvikle beredskapsplaner. Resultat: de tar smartere risikoer og håndterer tilbakeslag med mye mer emosjonell balanse. La meg fortelle noe som kommer til å sprenge hodet deres fullstendig om forhold. Epictet lærte at vi bør elske mennesker uten å feste oss til dem på en besittende måte. Dette betyr å elske genuint, dypt, men alltid huske at vi ikke kontrollerer andre mennesker, at de kan forandre seg, kan reise, kan dø. Når dere elsker på denne måten, elsker dere paradoksalt nok mye mer intenst og tilstedeværende, fordi dere ikke konstant bekymrer dere for forholdet fremtid eller prøver å kontrollere den andre personen. Og når forholdet uunngåelig forandrer seg eller slutter, klarer dere å håndtere det mens dere beholder deres verdighet og til og med takknemlighet for erfaringen. Her er den mest praktiske og umiddelbare anvendelsen av alt jeg har snakket om til nå. Fra i dag, hver gang dere føler sinne, angst, frustrasjon, tristhet, frykt, stopp umiddelbart og still disse 3 magiske spørsmålene fra Epictet. Først, hva nøyaktig er utenfor min kontroll i denne situasjonen? For det andre, hva er innenfor min kontroll? For det tredje, hvor kommer jeg til å fokusere min energi og oppmerksomhet? Når dere gjør dette konsekvent, vil dere oppdage at det meste av emosjonell lidelse simpelthen forsvinner fordi dere slutter å kjempe mot ting dere ikke kan forandre og begynner å kanalisere all deres styrke til ting dere kan påvirke. Nordmenn har et uttrykk som oppsummerer Epictets stoisisme perfekt. Det nytter ikke å gråte over spilt melk, men de går lenger. De gråter ikke bare ikke over spilt melk, de fokuserer umiddelbart på å rydde opp rotet og være mer forsiktige neste gang. Denne pragmatiske mentaliteten med å akseptere det som allerede har skjedd og fokusere totalt på det de kan gjøre fremover er ren stoisisme. Nå kommer vi til det viktigste punktet av alt vi har diskutert i dag. Dere tenker kanskje at stoisisme gjør mennesker kalde, ufølsomme, uten følelser. Helt feil. Stoisisme eliminerer ikke følelser, det lærer oss å ikke være slaver av dem. En sann stoiker føler dyp glede, genuin kjærlighet, ekte medfølelse, men tillater ikke ukontrollerte følelser og ta viktige beslutninger for ham. De føler tristhet når noe vondt skjer, men drukner ikke i denne tristheten. De føler frykt i farlige situasjoner, men handler med mot til tross for frykten. La meg gi det siste eksempelet som kommer til å konsolidere alt for dere. Magnus Carlsen, den berømte norske sjakkspilleren og verdensmesteren, anvender stoiske prinsipper uten engang å merke det. Under et avgjørende parti kan han ikke kontrollere hvordan motstanden kommer til å spille, kan ikke kontrollere om han kommer til å gjøre feil, kan ikke kontrollere det ytre presset. Men han kan kontrollere absolutt sin forberedelse, sin konsentrasjon, sin analyse av stillingene, sine egne trekk. Han fokuserer 100% på det han kontrollerer og aksepterer rolig resultatet, enten det er seier eller nederlag. Derfor opprettholder han et konsistent nivå av fortreffelighet. Han kaster ikke bort mental energi på irrelevante ting. Dere vil transformere livene deres ved å bruke Epictets stoisisme. Da begynner dere i dag, akkurat nå, med disse konkrete handlingene. Først, lag en liste over alt som forårsaker stress, angst, bekymring i livene deres. For det andre, del denne listen i 2 kolonner, det jeg kan kontrollere og det jeg ikke kan kontrollere. For det tredje,
Forplikt dere til å bruke null mental energi på kolonnen med det dere ikke kan kontrollere, og 100% av energien på kolonnen med det dere kan kontrollere. For det fjerde, praktiser daglig det magiske spørsmålet, avhenger dette av meg eller ikke? For det femte, når noe vondt skjer, spør umiddelbart, hvordan kan jeg bruke dette til å vokse? Og nå kommer vi til øyeblikket for den absolutte sannheten. Alt jeg har delt med dere i dag fungerer, men bare hvis dere anvender det konsekvent. Kunnskap uten handling er fullstendig nytteløst. Epiktet ble ikke en av historiens største filosofer fordi han leste om stoisisme, men fordi han levde stoisisme hver dag, i hver vanskelige situasjon, til det ble hans andre natur. Hvis dere virkelig vil transformere livene deres, hvis dere virkelig vil utvikle denne uknuselige indre styrken, hvis dere virkelig vil finne genuin fred midt i det moderne kaoset, må dere ta den viktigste beslutningen. Skal dere bare se denne videoen og glemme den, eller skal dere implementere disse prinsippene i det virkelige liv fra i dag? Valget er deres, og det er den eneste tingen dere virkelig kontrollerer i dette øyeblikket. Jeg har gjort min del ved å dele disse hemmelighetene som forandret mitt eget liv fullstendig. Nå er det opp til dere å bestemme om dere skal bli vanlige mennesker som bare konsumerer innhold, eller ekstraordinære mennesker som forvandler kunnskap til handling og handling til resultater. Hvis denne videoen påvirker dere, hvis dere virkelig vil mestre praktisk stoisisme, så lik nå for å hjelpe andre mennesker med å finne dette innholdet, del med noen som trenger å høre dette. Abonner på kanalen fordi jeg kommer til å fortsette å bringe de kraftigste hemmelighetene fra filosofi anvendt på det virkelige liv. Og viktigst, gå herfra og begynn å anvende umiddelbart det dere har lært, fordi livet deres venter på å bli transformert, og Epiktet har allerede vist nøyaktig hvordan man gjør det. Det eneste spørsmålet som gjenstår er, har dere mot til å begynne?